40 år etter at hans første roman kom ut, skal Dag Solstad for første gang møte sitt franske publikum. For så lang tid tok det før en av hans bøker ble oversatt til fransk. Nei, det er vel kanskje litt uforklarlig egentlig, men årsakene vet jeg ikke. Jeg har med litt teorier, men jeg vet ikke hva jeg gidder å mase om dem nå. Ja. Bonjour. Det er Genanse og verdighet fra 1994 som blir franskmenns første møte med Solstads forfatterskap. Det er veldig elegant paraply. Du kan nesten ikke tenke deg at dette omslaget er noe annet enn fransk. Ja. Så fint paraply har jeg aldri hatt. Da leser jeg der, og så til avskeden, altså da, som man ikke kunne unnvære dempet. Oversetter Jean-Baptiste Courceau legger ikke skyld på hvorfor han tror at Solstad aldri har kommet på fransk før nå. Très nombreux éditeurs qui ne voulaient pas publier cette œuvre pour des raisons qui à mon sens sont aberrantes et qui sont je pense liées avec le vent anticommuniste qui règne en France. Jeg snakker om kommunisme, du vet, dette ordet som er et stygt ord nå i vårt samfunn, ikke sant? Den kanadisk-franske forlagsdirektøren mener nok at etter mange avslag så ble nok Solstad litt glemt hos franske forleggere. Tout ce qui était référence aux années 68, il y a eu un rejet pendant plusieurs années ici, alors que maintenant ça revient complètement. Et ensuite il a été probablement oublié, refusé, oublié, et puis tout à coup, là ça revient, puisqu'on en parle plus. Bon. Et puis moi je l'ai découvert. Og det blir nok ikke siste gang han signerer franske bøker, for forlaget planlegger en ny Solstad-utgivelse en gang i året de neste årene.